Hva ville du gjort hvis brann oppstod hos deg? Brannen blir stor. Det blir panikk. Der er det jo sekunder og minutter som teller, da. Har du rutiner på hvor røykvarsler er hen, og hvor slukkemidler er hen? Hvis du har barn hjemme, har du trent på rutiner med det, liksom? På Sikkerhetssenteret har vi 16 ulike typer kurs. Øvelsene blir veldig realistiske. Vi har fasiliteter som gjør at vi kan bruke varme og ild. Vi kan trene, vi kan slippe ut røyk. Vi har også øvelsehus hvor brannfolk trener både på slokking og røykdykking. Vi har også en tunnel hvor vi kan kjøre bilbranner, blant annet. Her har vi erfarne instruktører som er med og instruerer alle sammen på en riktig og trygg måte. Det er utrolig hva vi kan bruke vann til. Veldig mange blir overrasket hvor fort en brann utvikler seg, og hvor raskt røyken sprer seg. Folk får oppleve brannen på nært hold, samtidig som de er trygge. Når brannvesenet kommer, kan det være for sent. Det er jo alltid mennesker som er pri en. Familiene våre som er det kjæreste vi har rundt oss. Hos oss vil du begynne å tenke brannvern på en helt annen og ny måte. Hvis ikke vi har rutinen på plass, er det ikke sikkert at vi får den hjelpen vi trenger. Velkommen til virkeligheten.